er det Nord-Norge som får det beste været. Sol og laber bris over hele landsdelen. 23 grader i Tromsø, og det er ny varmerekord for årstiden. Ha en riktig god kveld. Der er vinteren. Vet du forskjellen på vær og klima? Vær er endringer i nedbør, temperatur, skydekke og lufttrykk fra dag til dag. Klima er disse endringene sett over tid. Når snøen presser sammen til is, vil lufta bli hermetisk innelukka i små luftbobler i isen. Når vi så senere analyserer på innholdet i de luftboblene, får vi et bilde av atmosfærens sammensetning den gangen isen ble dannet, blant annet mengden av CO2. Det er registrert en betydelig global oppvarming de siste 150 årene, og denne oppvarmingen den følger CO2-konsentrasjonen i atmosfæren. Det er høyst sannsynlig at mesteparten av denne globale oppvarmingen er menneskeskapt. A man-made climate signal coming through. Totally unprecedented. Problemet er at vi forsterker den naturlige drivhuseffekten ved å brenne store mengder olje, kull og gass. Flere steder er snøen og isen allerede i ferd med å smelte. Det er kanskje på tide å gjøre noe med det, før vi ser de virkelig dramatiske endringene. Det viktigste vi kan gjøre for å nå våre klimamål, er å organisere samfunnet vårt på en ny og mye mer spennende måte. Jeg tror ikke det er mulig å løse klimakrisen uten å utvikle ny teknologi. Vi må gjennom en ny industriell revolusjon. Vi forsker nå på nye materialer for å gjøre solcellene mer effektive og billigere å produsere. Det er mange utfordringer. Vi må få teknologien til å fungere i stor skala. I tillegg må det koste mer å slippe ut CO2. For hvis teknologien ikke lønner seg i kroner og øre, så vil den ikke bli brukt. I et så potensielt viktig samfunnsspørsmål er det viktig at vi har en opplysende debatt om både de svake og de sterke sider ved klimakunnskapen.